Da Sheena var 9 år gammel, ble en barnesoldat i National Resistance Army, den nasjonale motstandsarmeen til lederen av Uganda, Musevi. Slag om broen begynte. Vi prøvde å bryte gjennom linjene. Folk falt som fluer rundt meg. Likevel fortsatte hærføren vår å rope fremad. Og fremad fortsatte vi. Inn i kuleregnet med eksploderende mortegranater, brakende rundt hodene på oss. Plutselig så jeg en av vennene mine falle. Han vi kalte Strike Commando. Han skrek, tigget, ba og tryglet oss om hjelp. Men ingen av oss hadde mulighet til å stoppe opp. Vi klarte å trenge fienden tilbake. Men det var veldig mange som døde. Etterpå gikk jeg rundt mellom de sårede for å lete etter vennen min. Da så jeg hvordan noen av kameratene mine sparket og slo løs på fiender som allerede var døde. De var bare så fulle av raseri.